있어. Hjertelig velkommen til meg og mitt liv. Mitt navn er Jonas Løg Fredriksen. Og er jeg lur nok til å få tilbud om å være med Mensa? Jeg tok en IQ-test på Mensa sin nettside. Fikk veldig bra score. Jonas. Det er 143. Hæ? Wow. Det er kjempesmart! Og nå skal vi finne ut hvor bra score jeg egentlig har, da, på sett og vis. Alle synes det var så overraskende at jeg fikk så høy score. Men jeg er litt redd for at hvis jeg tar en ordentlig test, så viser det seg at jeg ikke er så flink. Fordi jeg liker meg veldig i den der 0,2% persentilen, eller hva pokker det het. Og det er der jeg vil ligge. Jeg føler det er noe litt teit med å være med Mensa, altså. Se! Jeg sitter farlig og Christer og jobber. Se hvordan Christer rynker på brynet sitt. Da sitter han og redigerer noe After Effects, ja. Jeg har snakket med han, min lille kontakt i Mensa. Og alt går akkurat like til helvete som med melkevideoen. Og jeg begynner å lure på om det finnes en eller annen forbannelse som hviler over meg, fordi hver eneste gang jeg tenker jeg skal lage en video, så er det et eller annet som går til helvete. Jeg vil sjekke om jeg kunne vært med i Mensa eller ikke, men det går ikke an å gjøre før om en måned. Er det et ønske om at ting skal gå litt fortere? Det vi har lært da, er at det er ikke et sted som heter Mensa. Mensa er ikke et sted du kan dra til og se masse smarte folk gå rundt i gangene. Jeg hadde litt lyst til at Mensa skulle være liksom som hovedkvarteret til Avengers da, med sånn fancy, moderne arkitektur og alt mulig rart. Tydeligvis ikke, for her er det bare spredt overalt. Han ene er i Danmark, han andre i Tromsø, han andre er i Bergen. Au. Her har vi utgangspunkt en greie på brønda, da. Så kult! Tusen takk. Da får du en fin dag videre. Jo, takk til samme. Hei. Hei. Det han fyren sa var at han kommer hit fredag om to uker. Da kan han ta en offisiell test av meg. Men testen må sendes til Danmark, fordi det er der de har sin testpsykolog som kan rette og si om jeg kan være med i Mensa eller ikke. Min skepsis for hvorvidt det er kult eller ikke kult å være med i Mensa har svunnet litt hen. Alle jeg snakker med fra Mensa er superhyggelige folk. Tenk om jeg skal være med i Mensa. Hva tenker du, Martha? Nei, tenker da. Da kan jeg filme deg. Hæ? Kan du dette kameraet? Jeg blir ikke noe sjokkert over at du plutselig har lyst til å være en del av denne gjengen. For jeg føler du er sånn der flere venner jeg kan ta vare på. Hva tenker du om at jeg skal ta en offisiell Mensa-test? Jeg spiller mye dataspill, ja. Og Mensa-testen er nesten som et dataspill, så det, ja. Jeg tror det går veldig bra. Men er du for kul for Mensa-klubben? Det er det store spørsmålet! Da er du vel ikke... Hei. Jeg heter Jonas. Der har jeg vært til Mensa. Ja, kone, fire barn, og jeg jobber på knappefabrik. Vi skal ta en IQ-test i dag. Nok fjas etter lang, lang tid, så kommer lederen av Mensa for å snakke litt med meg. Og det angrer jeg på at jeg gjorde. Jeg har skrevet ned massevis av spørsmål her. Og jeg skal få ta en offisiell IQ-test. Det er flere oppgaver enn på nettet, og det har kortere tid enn på nettet. Dette gjør meg stresset. Jeg er nervøs. Det her kjennes ut som at, jeg har muntlig eksamen. Dette er Vilja og Eivind. Smart og IQ, er det det samme alltid? Nei, det er det ikke nødvendigvis. Det hjelper ikke å ha høy IQ hvis du ikke har lest boka på eksamen, sant? Nei, det... Så du må ha noen andre egenskaper også. Det har jeg opplevd. Jeg er en typisk C-snitt person, og har ikke fullført noe videreutdannelse. Nok om meg. La oss snakke litt om Mensa. Jeg var bare så formell! Mensa, hva er formålet? Altså, vi har... tre konkrete formål, hvor det ene er å oppdage og fostre menneskelig intelligens og legge til rette for forskning på det. Og vi har også et formål om at vi skal være en møteplass for medlemmer for å skape kontakt. Hva gjør man på et liksom, alminnelig Mensa-treff, hvis det er det det heter?
Det kommer helt an på. Vi har så mange forskjellige. Vi har pubkveld, for eksempel. Da gjør man typisk det man gjør på en pubkveld. Man sitter og snakker sammen. Man tar seg noe å drikke, om det øl, eller vin, eller vann, eller brus. Alt lov. Man ikke nødt til å drikke på en pubkveld. Nei, jeg har faktisk hvit måned akkurat nå. Det ikke så mange som vet. Ja, jeg trenger det. Tror dere jeg kunne passet inn i Mensa, sett at jeg hadde liksom oppfylt IQ-kravet? Ja. Ja. Hvis jeg kan utdype den biten, så jeg kjenner ikke det som person. Nei. Men jeg kan allikevel si at svaret nest sannsynlig et klart ja, ja. Fordi vi har såpass variert medlemsmasse. Så det plass til alle, ja. Hvis de har høy nok IQ. Et siste spørsmål som går til Eivind. Mm-hmm. Du er en skjeggets mann. Hva synes du om min nyfunne bart? Den kledde det. Jeg vet ikke hvordan den så ut uten, men... Ok, takk. Da tror jeg vi klare. Svett under armene, da. Men altså, vel gjennomført til deg, som har gjort det her. Jeg tror at det du gjorde var mer enn godt nok. Takk skal du ha. Ha det bra. Takk skal du ha. Takk for besøket. Herregud, ass. Jeg aner ikke hvordan dette kommer til å gå. Ja, nå har jeg på meg briller, fordi kanskje jeg smart nok, og har jeg ikke på. Fordi kanskje jeg dum nok til å ikke komme med i Mensa. Jeg har i hvert fall fått resultatene. Og nå skal vi se. Dette har vært en reise, fordi jeg håper at det har gått bra nå. Jeg har litt lyst til å være med i Mensa nå, men det blir litt flau å si. Nå farlig sitter du i samme rom som meg. Testresultat. Figure reasoning test form A. 37 out of 45 gir IQ 120. Så du kommer ikke inn? Nei. Dette er innenfor befolkningens høyest 9%. Det gikk alt for tregt. Jeg burde bare gjort det mye fortere. Faen, ass. Vil du ha en kos? Nei, jeg trenger ikke noe kos! Det er jo veldig leit. Ja, men jeg... Du hadde så lyst til å bli med. Jo, men jeg hadde bare for liten tid. Jeg hadde hatt mer tid enn jeg klart fler. Ja, men alle har så lite tid. Det er jo kravet for å bli med Mensa. Ja, ja, men hvorfor får jeg 23 mindre IQ? Fordi at du... Jeg beklager at jeg ler. ...har gått så ned i vekt. Ok, fuck den videoen her da. Var det ikke noe bra payoff her, eller? Slette alt det her. Ses aldri! Vil dere slåss, eller? Altså, jeg kan ta alle dere fucking stepp i ringen med Maya, bro! Jeg skal få meg knekke nesa deres av og stappe opp i rassølet deres! Jævla rasister! Intelligensrasister! Fuck dere! Jeg har så mange følelser inni meg akkurat nå. Dette er sånn som Tom Berntsen på barneskolen. Han var ferdig med matteprøven. Fucking 20 minutter før meg, og han fikk alt riktig, og jeg fikk alt riktig. Jeg får alt riktig, jeg også, men jeg rakk ikke å komme meg gjennom alt. Men fikk du ikke vite hvor mye tid du hadde? Jo, men jeg fikk ikke vite hver gang det hadde gått et minutt. Da burde bare jeg aldri ta den testen, så er jeg smartest i redaksjonen. Oh! Jeg kan i hvert fall mye annet. Du kan runke og komme meg igjen. Det er noe jeg har sagt til deg i fortrolighet, men ja, for de som lurer på det, når jeg runker hjemme foran PC-en, så kommer jeg søppelbøtta mi. Hvorfor? Fordi jeg er smart nok til å skjønne at det å ha det køm over kroppen eller køm i et håndkle, det er merarbeid. Faen, altså, jeg er sur og trist og lei meg når det er helg og alt går til helvete. Jeg tar meg brillene likevel, jeg. Vet du hva? Jeg har ikke noe styrke i de brillene her. Jeg har i hvert fall godt syn. Det er ikke noe styrke i brillene. De bare forhindrer blå lysstråler å komme inn i øynene mine og gjøre meg våken. Hva faen er det? Du babler, da.